you catching this? Now, if you had a bought sealskin kayak, it wouldn't have to do that. Det er en som har problemer med kajaken, han driver og reparerer den. Og han, gamle indianeren her, han hever veldig, veldig artig. That was easy. That was entertaining. Yes. I suspected people were having fun at my expense, Andrew. You on the video too. Oh, yeah. Great. Well, this is the highlight of any kayaking trip. Crawling in and making yourself filthy in front of a group of people. We don't want to know what you're doing there. Yeah, hey, don't ask, don't tell. In the winter. Yeah. No, yeah, they usually put moss or newspaper in there. Yeah. But it gets nice and warm. Militæret hadde også en stasjon her.
Den kvite delen av befolkningen den bodde der borte. Mens indianerbefolkningen den bodde på den andre siden av Fort Selkirk. Disse bygningene vi ser foran her nå. Ja, den lille tømmerhytta her, den ble bygd opp på 10 dager av en indianer, blir det sagt. Her ser vi folk. Ja, på andre enden av Fort Selkirk så er det en ny militærbygning som var ført opp under gullrushtida. Jeg har en oppstilling utenfor bygningen av militæret. G. Hansen tyder på at det et norsk navn. Han var i infanteriet tydeligvis. Fiskeloks. Jeg tar opp store mengder loks fra Yukon her. See ya. Goodbye. Da reiser vår venn fra California nedover videre Yukon. Den tyske Discovery-familien sliter fortsatt med båten. De har fortsatt ikke fått reparert kjølen. Men de er nødt til å dra oppover igjen på grunn av at det er veldig mange sandbanker lenger ned. Og da vil de muligens gå på grunn en gang til. Så er innfødte indianerne bor i disse hyttene her da, når de er her og fisker. Ellers er det en 10-12 indianere som er fast stasjonert her om sommeren for å ta vare på bygningen i Fort Selkirk.